God morgen! Åh, jeg er trøtt. Jeg snakket med sjefen min om det her senest i går. For både hun og jeg hadde fri i dag. Vi skal jo på julebord senere i dag, men vi har fri liksom på dagen. Så vi var liksom sånn, åh, yes, vi skal sove lenge, deilig. Og så snakket vi om det, fordi at det er så typisk at den dagen du liksom på en måte, ja, i morgen skal jeg sove lenge, jeg skal slappe av, jeg skal liksom sånne ting. Så får du ikke sove lenge. Jeg våkna 9:30, og jeg vet at altså, det er jo i og for seg lenge, men det er ikke så lenge som jeg hadde tenkt å sove. Jeg hadde liksom tenkt å sove litt lengre enn 9:30. Men nei da, 9:30, nei, da var Pia våken, så da var det på tide å stå opp. Jeg har bare spist frokost, og så nå sitter jeg og jobber med dag 1 av 2 blogginnlegg som skal ut i dag. Jeg skriver et blogginnlegg om litt sånn julegave-shopping-ting, og så kommer også da mat på lørdagen blogginnlegget selvfølgelig. Så jeg trenger ikke å begynne å gjøre meg i stand før ganske mye senere, for å si det sånn. Vi skal kjøre herfra 7:10, for vi skal innom og hente det, og så skal vi hente sjefen min på vei til Fredrikstad, for det er der vi skal ha julebordet. Så jeg har ganske god tid i dag, noe som er veldig, veldig deilig. Så derfor så, jeg begynte å skrive det blogginnlegget her i går, men jeg fikk aldri skrevet ferdig, for jeg har gulbeid sittende og ser på YouTube-videoer i stedet. Of course. Så jeg tenkte at ja, for jeg skriver det ferdig nå, og så skal jeg og Guro filme en video når hun kommer hjem fra jobb, men hun jobber til 3:00. Så da har jeg litt tid nå for meg selv til å bare liksom pusle litt med litt skriving og ordne og styre. Jeg lurer også på om jeg skal begynne å få skrevet ned noen ideer til julekalenderen til neste år, fordi at Guro hadde et veldig bra poeng her om dagen, fordi at jeg tenkte liksom sånn, åh, det her er noe vi må jobbe med hele neste år, og liksom sånne ting. Jeg vet jeg sa det, eller jeg skrev det, eller hva det var for noe. Jeg tror jeg skrev det på Instagram, tror jeg skrev det. Men det var på en måte uten at jeg egentlig tenkte, for Guro sa det at hvis vi filmer 2 episoder i måneden, så og vi må jo egentlig filme et par måneder, så må vi filme 3 år, fordi at vi kan ikke filme i desember, for da skal den ut. Så er vi klare til desember. Så jeg ble sånn, oi! Ja. Og det, liksom, så veldig mye mer enn det kommer man jo ikke til å rekke. Så noe som vil si at vi må faktisk begynne tidlig. Men vi har noen ideer. Jeg tror det kommer til å bli et litt sånn julemysterieting. Så vi har noen ideer, vi har noen på en måte karakterer vi vet vi skal ha med. Guro har som sagt hovedrollen. Og så tror jeg vi nå har funnet en måte å få inn meg litt grann på. Jeg har vel egentlig mer lyst til å stå bak kamera på akkurat den her, og skrive, regissere den delen der. Men jeg har også lyst til å være med litt, for det er tross alt vår kanal, og det er tross alt vår julekalender. Men jeg tror vi nå har kommet på en måte å få oss inn. Jeg håper det at vi skal få overtalt Helle til å være med. Om hun ikke vil være med i hele greia, så i hvert fall litt grann. For det hadde vært litt gøy å kunne på en måte ha med venner, andre youtubere. Vi har kommet opp med en karakter som vi har en drømmeperson til som aldri kommer til å skje, men det er liksom, vi er litt i gang med planleggingen, og jeg tror ikke vi kommer til å fortelle dere veldig mye om handlingen og sånne ting, for det vil vi at skal på en måte være en overraskelse når desember kommer neste år. Men dere kommer jo til å få vite litt når vi begynner å filme, og jeg har litt lyst til å prøve å få filmet litt sånn her behind the scenes greier, sånn at vi kan vise dere eventuelt når julekalenderen har gått da, at dere kan se litt behind the scenes stash. Som dere vet så skal jeg på julebord i kveld, så jeg har tatt på meg en leppemaske. Men nå har den begynt å tørke, så jeg vet ikke om dere ser det, men dere ser at jeg har litt sånn den der gytekanten her. Den leppemasken her kommer den first impression på til uka, så dere får se litt bedre da, men hvis jeg prater litt rart, så er det derfor. For den stivner litt, så det blir litt sånn rart å prate. Så i morgen så tror jeg det kommer til å bli en fin og koselig vlogg, for da skal vi ut til mamma, for jeg og Guro skal få tatt noen bilder til bloggen, så mamma og det skal hjelpe oss, og så skal vi også lage en sånn
vegansk chili i morgen, som vi skal spise til middag, men den skal vi filme, så den kommer neste lørdag, som sånn mat på lørdag video. Jeg har nettopp lagt ut dagens første blogginnlegg om litt sånn julegaveshopping. Så den ligger ute på norwaytwins.com. Jeg driver og vasker noen klær. I dag så kommer det til å bli det litt sånn kjedelig fra min side når det gjelder bloggen, fordi at jeg er bare her hjemme i dag, så det er ikke så veldig mye som skjer sånn sett. Men sånn er noe innimellom. Noe innimellom. Sånn er det innimellom, heter det. Så jeg driver egentlig liksom bare nå, så jeg er ikke helt sikker på hva jeg skal finne fra frem til Guro er ferdig på jobb. Jeg har egentlig en plan with me som jeg skal få filmet, men den skal ikke ut før uka vi skal til London. Så jeg vet liksom ikke helt om jeg gidder å filme den i dag, eller om jeg skal filme den i morgen. Jeg lurte litt på om jeg skulle prøvd å få skrudd opp den nye pulten min før vi filmer den, for da kunne vi brukt den som på en måte sånn underlag når vi filmer den. Så jeg får se hva jeg finner ut av. Men jeg kan jo egentlig bare begynne med å skrive mat på lørdag, blogginnlegg og videoen er ute, men jeg må få skrevet den så lagt den ut på bloggen også, så jeg kan jo kanskje bare gjøre det. Og så må jeg sette på klokka så jeg husker å skylle den her om 15 minutter, det er litt viktig. Vi skal lage en sånn kald havregryn. Ting som vi har hatt på bloggen, så vi kan linke blogginnlegget under her. Jeg får gå i måleskjeskuffa mi da! Ja, Guro har en hel skuff til måleskjer. Det her er en vegansk havregrøt. Fordi i stedet for honning så bruker vi nå sånn agavesirup. Så vi har tatt 100 gram med havregryn, og så er det 2 spiseskjer med chiafrø. Og det er bare de her, hva heter det? Er det Naturalis? Det var den nettsiden du kjøpte på? Mm. Det var den nettsiden som de nevnte i den veggisboksen. Mm. Vi fikk et eller annet som kunne kjøpes der nå. Og så skal vi ha 1 spiseskje med gresskarskjerner. Da liker jeg å ta litt ekstra, fordi det er veldig godt. Gresskarskjerner, det er godt. Det er veldig godt. Det er litt salt, men det er veldig godt. Det er som å spise nøtter. Ja, og jeg har det på en sånn fin kass. Oppå skapet. Se der. En halv banan. Oi. Men det må jo være... Nei, det må være oppå. Oppå, for vi har ikke prøvd å ha det. Vi har ikke banan i. Nei? Nei. Men vi skal ha rosin... Men kanskje rosinen er oppå? Nei, den tror jeg vi har... Jo, kanskje. Jo, det tror jeg faktisk. Det er lenge siden vi har laget den. Nå skal vi ha en spiseskje med sånn her, men da lurer jeg på om jeg bare skal wing it. Wing it. For å være enig. Og så bruker vi da selvfølgelig mandelmelk i stedet for vanlig melk. Hvor vanskelig skulle dette være da? Cirka en spiseskje. Det er cirka en spiseskje. Det var mye flytende enn det jeg trodde det skulle være. Men så forventet jeg at han skulle ha samlet konsistens med honning, da, så har vi mandelmelk inni her nå? Nei, du må ta fra skapet. From the food storage, så kan jeg, mens du finner frem det, så kan jeg vise, for det her er jo 2 ting som vi skal bruke hvor, nå. Hvor er det står? Jeg lurer på om det står inn der. Vi fikk jo den her i veggisboksen, i første veggisboksen vår, som er da en vegansk mac and cheese. Oi! Hva er det? Og det her er knekkebrød som vi kan spise, for det er også vegansk. Og så har vi tenkt å lage vegansk risotto en dag, så da kan det hende vi, da bruker vi mest sannsynligvis den risen her, som vi fikk i bursdag av Robin, faktisk. Så takk for hjelpen, Robin. Fant du ikke? Nei. Jeg vet det står der inne. Rett der, for eksempel. Herregud. Åpne andre skapet, da finner man det mulige. Er det mulig, da? Hvor mye mandelmelk skaper jeg? 350. Ja, og vi bruker da den Alpro mandelmelka. Den her kjøper vi i Sverige. Vi passer alltid på at vi har den her i skapet. For vi bruker den her selv om vi ikke prøver ut forskjellige livsstiler, så bruker vi den mandelmelka her. Mandelmelk kan erstattes med alt vanlig melk i alle oppskrifter. Ja. Bare sånn at det er sagt. Og det gjør vi, som regel. Vi drikker ikke mandelmelka, men vi drikker egentlig ikke vanlig melk heller. Han kan drikkes, og han kan brukes på frokostblanding. Ja, det kan. Men vi gjør ikke det. Nei. Men han kan. Han kan.
Muligheten er der, for å si det sånn. Sånn, og så skal det bare oppi her. Ja, da tror jeg vi har tatt oppi alt. Havregryn, chiafrø, gresskarkjerner, honning, mandelmelk. Så er det banan, rosiner, litt ekstra honning og kanel som står igjen, men det er jo da til... Ja, og så må vi bare, må vi røre, eller skal vi ikke røre, eller? Ja, det lønner seg å røre litt sånn. Ikke med en tesje, da. Neida. Man bare rører sånn. Og så skal den stå i kjøleskapet over natta. Så står den og sveller til i morgen, og så er den klar til å etas. Da er jeg klar til julebord. Jeg har krøllet håret for første gang på veldig lenge. Jeg har sminket meg, tatt på meg genseren jeg skal ha på meg. Og nå skal vi kjøre, for vi skal hente sjefen min. Klokka er 9:09. Jeg tenkte at vi måtte dra 10:10. Så jeg har klart å holde meg til skjema i dag. Noe som er imponerende, for det pleier jeg ikke å gjøre. Så da tar jeg altså avslutte vloggen når jeg kommer hjem i kveld. Men det blir ikke noe filming når jeg er der. Men vi ses jo etterpå i hvert fall. Da er jeg hjemme igjen. Klokka er 11:50. Så jeg er så trøtt at jeg skal bare gå rett og legge meg, men jeg har hatt det så utrolig koselig i dag. Kjempegod mat på restauranten vi har vært på. Vi har vært på en restaurant som heter På Brygga, som ligger på Brygga i Fredrikstad. Og så var vi på et sånt utested-ting etterpå, men det har jeg ikke peiling på hva det het. Det fikk jeg ikke med meg. Jeg bare gikk inn, jeg bare fulgte etter det. For jeg har i en alder av 31 år vært ute på byen for første gang. Så, prøver nye ting. Nå skal jeg gå og legge meg. Jeg er så trøtt. Og så har jeg noe på øyemerket. Men vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Da.